TV Norge får du kveldens første TV-nyheter. Alle hverdager, Aktuelt 18, først med det siste. I kveld på hele Norges underholdningskanal. Richard er klar for førtidspensjonering. Don't let them persuade you to stay on. Be firm, Richard. Don't be pushed around. Høy på pæra, klokken 8. Camilla, Vilde og Tobias får en ny gjest i leiligheten. Men reglene til Sivert er klare. Kun undulater er tillatt. Hei, Sivert! Har dere en kjøter her oppe? Tre på toppen, klokken 8:55. Senere på kvelden blir det seriestart med inspektør Fowler, klokken 8:55. I hovedrollen møter du Rowan Atkinson, kanskje mest kjent som Mr. Bean. Torsdagsfilmen denne uken er Tilfelle Henry, med Harrison Ford i hovedrollen. Henry blir utsatt for blind vold og kommer tilbake fra sykehuset som en forandret mann. Tilfelle Henry, klokken 9:50. Alt dette ser du i kveld her på TV Norge, hele Norges underholdningskanal. Søndag klokken 9:50 byr Rolf Esmund på Esenstund. Møt blant andre Siv Malmqvist og Sjømannskor. Dere har sånn samme rolle, men jeg... Eddie Murphy. How you doing? Judge Reinhold. All they asked me to do is drive you out of town. Police! You're all under arrest! Og John Astin. Please, move and I'll kill you. You're not gonna fall for the banana and the tailpipe? Beverly Hills Purk, i morgen 9:50. Søndag får du Beverly Hills 90210. How long are you gonna live like a monk, huh? It's really none of your business. But it's your decision to make. Put your hands together. For Beverly Hills 90210, søndag klokken 7:30, her på TV Norge.